ta med oss en gjest. Og han heter Timian. Kom hit, Timian. Ta-da! I dag så skal vi ha kompisparkjelleren. Og vi har 25 plukker hver. Og den som treffer flest ganger, vinner. Og så etter det så bare skyter vi litt. Og vi tar steinsaks på byrådet. Steinsaks. Må vi ha Og jeg vil bare beklage for at det har vært så lenge uten å ha treninger og sånn. Så ja. Og så har jeg øvd meg litt. Jeg har fått skjene i crossbar. Hvis jeg treffer nå, er det hat-trick. Nei!